Bamsedrikken, den er mer enn en drikke. Det handler om at man skaper noe positivt der og da. Man husker bamsedrikken når man er blitt voksen. Det var noe positivt. Opprinnelsen til Saftshuset er jo, jeg har alltid gått med en gründer i magen. Så satt jeg slutt på service med bilen, og leste BA, der så jeg en annonse. Liten bedrift til salgs. Og det tente jo i magen min med en gang. Og de skulle ligge ned, det var veldig liten drift. Men vi så jo bamsedrikken, vi så disse saften på kanner. Saftkanner har en lang tradisjon i Bergen, som har overlevd tidens tann. Jeg kan si at det er en merkevare i Bergen. I gamle dager handlet bergenserne direkte på saftfabrikken, og saftdunkene, de var populære. Så vi tenkte at dette her må jo være noe vi må få ut på markedet, tenkte jeg. Både meg og min kone, vi fant ut at dette går vi for. Dette har vi lyst til å gjøre. Dette skal vi gjøre sammen. Vi begynte veldig manuelt. Hoppet på kraner med svigerfar, han er rørleggermester, så han ordnet til noen greier for oss. Og så hadde vi bygget oss stein på stein. Sånn at og blitt til det de i dag. Så vi har holdt på i 11 år. Vi skal være litt kjølhjulpet. Det vil si det samme som at det er alltid fra vaske gulv til det å lage etikett og designe egen nettside. Sånn at de lager alt reklamemateriell selv. Det kan ta et helt år før jeg er fornøyd, eller jeg kan gå grunnen, jeg kan begynne å tenke, jeg har en idé, og så skal liksom tingene falle på plass. Mange barn i dag, de liker ikke kullsyre. De liker saft. Så da brus blir ikke alternativ. Så vi ser at saftmarkedet faktisk begynte å øke igjen. Selv om det blir sukkerfri, så vil jeg at smaken skal være mest mulig lik original. Så når du tar og kjenner på de to forskjellige smakene, og både med sukker og uten sukker, så er det ikke store forskjell. Det er litt av vårt klu at de ønsker å finne nisjer, for vi er litt alene. Godparten så er det meg og min sønn som er her til enhver tid. Sånn at vi er to stykker, og i sesongen så har vi da andre familiemedlemmer som jeg da tår til å hjelpe. For det ser jeg som en unik mulighet som far har med sønner i en bedrift, og vi kan få et samarbeid og en glede sammen. Det rører et fars hjerte som overgår absolutt alt. Vi tror det at vi skal klare å forbli i markedet, men selvfølgelig, vi må følge med hva skjer der ute. Og følge med slik at vi kan da tilby produkter som hele tiden er rettet mot den tiden vi lever. Så jeg har veldig sterk tro på fremtiden.